Vi nærmer oss dessverre slutten. Og da snakker jeg ikke om verdens undergang, jeg snakker om slutten av showet. Og jeg veldig, veldig glad for at vi får lov til å leke med et så fantastisk flott band. Si en stor applaus til vår trommis, Richard Lunch! Vår bassist, Øyvind Stolihol! Vår gitarrist og korist, Egil Klausen! Og vår pianist og vokalist, Ole Morten Ågenes! Oi, oi, oi. Ja, det hadde vært veldig gøy å klemme i gang med en ordentlig god låt nå. Og musikkforskere sier jo det at gode melodier skal det være mulig å tolke i flere ulike musikalske stilarter. Og så skal det fortsatt være like fengende. Vi lurte på, gjelder dette også for Donkey Boy-låta Ambitions? Er det sånn at Ambitions også tåler flere ulike musikalske drakter? Det er verdt å prøve ut litt forskjellige sjangere, men vi må nesten unne oss et gjenhør aller først med originalen. Som blues. Oh, if somebody's going to make it, well, that somebody ought to be you. Oh, sweet little darling, I said, if somebody's going to make it, girl, I tell the straight to your face that it ought to be you, baby. Oh, I keep telling my reflection, mama told me my blues ambitions are starting to fade. Oh, sweet mama. Ja, det fungerer greit. Ja. Men vi må også prøve Ambitions som boyband. And if somebody's going to make it, ooh, yeah, ooh, yeah, that sweet little girl should be you. Ooh, yeah, yeah. Eller som danseband. Min ambition på fel till Kreta är bara ett och slett att sitta på bar. Så jag spann ner till fyra cerveza på ett fint folk. Så vi ska oss ha, vi var klar på mina stora juveler. Med våra blickar möttes jag i skivran. Men då jag tog på det ena och det ena, jag förstod jag att kärringen faktiskt var mamma för detta. Awesome! Party techno! Party people! Are you ready? That somebody ought to be me. We're going to the party island. I'm pizza. Give me some more ecstasy. Og så må vi prøve Ambition som reggae. If somebody's going to smoke it, that somebody ought to be me. The government is trying to stop it. Som polka. Now I can be hit. I'm feeling it, my feet on the street. But don't you know, there's something I can do when I do. Hey, hey, and if hey. Somebody's going to make it, then somebody ought to be you. And I keep telling my reflection, ambitions are already starting to fade, starting to fade. Ambitions are already starting to always fade. Hey! Wow! Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Det godkjent? Er det godkjent? Er det noen? Ja, da vet du det. Da holder den, da holder den. MTS. M+, S-. Ja, vi er der. Ja, det er veldig bra. Det er hyggelig.